kjapp liten allsidig lunsj. Yeah. Merkverdig blanding. Her er protein, skinke, grønt og godt. Nei, det er ikke noe mer grønt. Men det skal jo ikke være alt for avansert heller. Så må man ha muligheten til å lage forskjellige smaker på ting. Hva i videste vera er dette her for noe? Bringebær oppå noe sånt. Bringebær er jækla god smaktilsetning. Det er mye godt. Prøv. Kun litt salt og pepper.